Alt helst stille, vet du. Så jævlig kult. Det rart. Hvor mange ganger har vi fått besøk? Hva sa du mange ganger? Hvor mange ganger har vi fått etterbesøk i Tønsberg? Ikke sant? Altså fra så stort selskap, måtte jeg på si. Ja, men det er en ny bilen hund. Synes du det? Ja.